lese på. Og konduktøren han roper, vi lukker ørene nå. For ingen skal fatte det, og ingen skal se. Hele toget på vei, lukt til helvete. På første klasse får vi horer og sprit. Fra tredje klasse vogna høres roping og skrik. Noen ber om drikke, og andre ber om mat. Men vi lukker ørene, som konduktøren har sagt. Hei, hei, hei! Serverer champagne og spiser kanapéer. I andre klasse vogna driver folk og diskuterer. Noen vil finne bremsen, andre syns det går for sakte. Men vi skåler med hverandre, sier en champagne smakte. Hei, hei, hei! Hei, hei, konduktøren han roper, vi har lukt dørene nå.